77 i kompendiet. Side 77 i kompendiet. Og der ser vi, øverst på side 77, så ser vi total sannsynlighet. Den hadde vi en sånn alltid snakkeboble på. Og de to siste setningene som vi skal lære før vi ferdig med kapittel 2, de kalles tvillingssetningene, i alle fall så skal vi kalle dem for tvillingssetningene. For de ligner på tvillingene, de ganske like. De bare en symmetrisk versjon av hverandre. Og jeg skal skrive dem opp uten bevis. Men måten det bevises på er altså sånne mengdediagram som vi så på i forrige time, av samme type, der vi har diskusjoner om overlapp eller ikke overlapp, not eller ikke not. Og da kan du bevise, eller i alle fall sannsynliggjøre setningene der, tvillingssetningene, på samme måte ved å bruke mengdediagram og Venn-diagram. Men det skal ikke vi gjøre her, vi skal bare presentere setningene, og så skal vi regne på det nå i eksempel etterpå. Så da ser vi her, tvillingssetningene. Det på side 77 i kompendiet. Og de bare skriver opp nå, nemlig at P av A not og B not lik 1 minus P av A eller B. P av A og B lik 1 minus P av A not eller B not. Dette tvillingssetningene. Og da spør jeg igjen spørsmålet. Hvilken snakkeboble skal vi ha på disse setningene? I den setningen her, står det noen forutsetninger? Nei. Kan dere gjerne sette på en sånn snakkeboble på side 77, gjelder alltid. Bruk litt stirremetoden på den her. Prøv å stirre den her i senk, og så tenk på spørsmålet, hvor tror dere disse tvillingssetningene her stammer fra? Altså total sannsynlighet fra forrige time, det stammer fra hvilken setning? Hvilken setning var det vi brukte for å komme fram til total sannsynlighet? Jeg tror det var rett, men du hørte det ikke. Den spesielle addisjonssetningen, ja. Brukte vi for å komme fram til den totale sannsynligheten i forrige time. Hvilken setning tror dere vi må bruke for å komme fram til disse? Ja, komplementsetninger, ja. Jeg kan slå opp i komplementsetninger for dere. Det et veldig godt svar. Skal dere få slippe å gjøre det. Ser dere likheten der, mellom der og der? Skjønner vi at disse her i slekt? Så det dere kan gjøre som hjemme, det å prøve å lage et Venn-diagram, sånn som vi gjorde med total sannsynlighet, og splitte opp ting, og bruke komplementsetninger, og se om dere kommer dit nå. Jeg har verken gjort det i kompendiet, eller her på tavla, og jeg tror ikke det står i boka heller. Men kanskje jeg skal prøve å gjøre det i helga eller noe sånt, bare for meg selv. Og så kan dere gjøre det for dere selv, og så kan vi se om vi får det samme. Men da skjønner vi litt bakgrunnen. Vi aner at det her kommer fra komplementsetninga. Og måten vi skal angripe det her på, er å tegne opp et Venn-diagram med A og B og notta og så videre.
och se om vi kommer hit nu. Men nu är det här så mycket teori att vi är nödda att ta ett exempel. Och låt oss se på sida 78. Och då vill jag starta med att spöra. Hur många av er studerar logistik här? Upp med hand. Ja, det är en god gäng av er. Kanske halvparten. Och det här slår jag upp på sida 78 och så läser vi den sättningen sammen. Exempel 4, total sannsynlighet och tvillingssättningen. En del ansatte på Vestbas i Kristiansund tar bussen till jobben. En av disse, Ole Hansen, tar bussrute 1, men må skifte til rute 2 underveis. Sannsynligheten for at ingen ledige sitteplasser på rute 1 er 60%. Den tilsvarende sannsynligheten på rute 2 er 70%. Sannsynligheten for at det er ledig plass på begge er 20. Oppgave A. Hva er sannsynligheten for at Ole Hansen finner ledige sitteplasser på minst en av bussene? B. Hva er sannsynligheten for at Ole Hansen finner ledige plasser på rute 1, men ikke rute 2? Oppgave C. Hva er sannsynligheten for at Ole Hansen hverken finner ledige sitteplasser på rute 1 eller rute 2? Det er oppgaven. Og for meg så virker det her kjempevanskelig. Det var så mye informasjon at det vi er nødt til å gjøre, vi er nødt til å ta informasjon, og for her står det jo bare ord på norsk. Og så må vi dekode norsken til det språket her. Og så må vi se hva vi begynner å regne på. Og da må vi se hva er det vi vet, og hva er det vi skal finne. Det er metoden. Så da tar vi eksempel. Side 78. Og vi vil skrive generell metode. Nå skal vi faktisk da skrive det. Og det står ikke i boka, eller i kompendiet. Men jeg tror det er god plass da. Så hvis du skriver det enten her oppe på side 78, oppe på toppen her, eller nede, da kan dere bestemme. Nå skal vi skrive ned en generell metode. Som blir metode, altså metode for å løse, punkt 1, punkt 2. Og der står ingen plasser, så tar vi noe skrivende på side 78. Norsk pil matte. Steg 1 på metode, side 78. Steg 1, norsk pil matte. Hva tror dere jeg mener med det her? Hva tror dere dette betyr? Ja, gjør om var et godt ord. Ta ut det vesentlige. Helt rett. Gjør om. Da gjør om fra norsk til matte. Altså for litt tullete sagt, her er det jo bare prat. Her er det bare ord. Mens dette er mattespråket, eller statistikkspråket. Så vi tar pratet i oppgaven og konverterer til matte, det er steg 1. Kortlegg hva som er oppgitt og hva vi skal finne. Kortlegg hva som er oppgitt og hva vi skal finne. Det er steg 2.
Hva tror dere det tredje og siste steget er? Etter at vi har kartlagt hva vi har oppgitt og hva vi skal finne, hva er da det siste steget? Regne ut, ja. Det er helt rett, men jeg ville satt det litt enda mer presist. Kunne også lage et vennliggjørende, det kan du også, det er jeg enig i, men det var ikke helt det jeg var på jakt etter heller. Men det er riktig svar begge to. Men jeg ville vært enda mer presis. Ja, finne hvordan formler som passer. Eller sagt på en annen måte, hvilken læresetning er det som er hensiktsmessig å bruke? La oss si noe helt hypotetisk. At det de spør etter, er denne sannsynligheten de spør etter oppgaven. Men det som er oppgitt, var denne. Ja, men da bruker vi tvillingsetninger da. Altså, vi må finne hvilken setning er det vi skal bruke. Eller kanskje hvilke setninger, kanskje flere også. Kanskje vi må kombinere dem. Ut fra to. Finn hvilken, hvilke eller hvilken da, setninger vi må bruke. Ut fra punkt 2, finn hvilken setninger, det kan være en eller flere, vi må bruke for å finne svaret. Ut fra 2, finn hvilke setninger vi må bruke for å finne svaret. Oppgave A. Hva er sannsynligheten for at Ole Hansen finner ledige sitteplasser? Nå, oppgaven her er litt vanskelig, derfor så gjør vi det sammen. Men det her er sånn vi skal tenke i slike sammenhenger. Og vi må starte med å definere oss hensiktsmessige begivenheter. Og derfor skriver vi bare løsning. Så skriver jeg her bare L1 og L2. Hva tror dere, hvorfor tror dere jeg valgte akkurat L1 og L2? L står for? Ja, det er helt rett. L står for ledig. For det her dreier seg om ledige plasser. Hvorfor er ledig 1 og ledig 2 da? Det er rute 1 og rute 2, eller buss 1 og buss 2. Det er helt rett. Så da sier jeg her ledig i buss 1, eller rute 1 om du vil. Og her er akkurat det samme, men med 2. Sannsynligheten for at det er ingen ledige plasser i rute 1 er 60%. Ingen ledige plasser. At det er ingen ledige plasser, det betyr at i rute 1, det er jo ledig nått. Og det er 0,6.
Ingen lediga platser. Enig? Så står det videre I teksten. Sannsynligheten for at det ingen lediga platser I rute 2 70. Ledige rute 2, not for det ingen ledige, 70. Sannsynligheten for at det ledig på begge, både buss 1 og buss 2, 20%. Ja. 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 Kanon godt spørsmål, og jeg tror ikke noen hørte det, men jeg skal gjenta spørsmålet så alle hører det. Det var et fantastisk godt spørsmål. Og det han sier følgende. Sannsynligheten for at det ledig, altså sannsynligheten for at det ikke ledig 1, 60. Hva sannsynligheten for at det ledig? På buss 1 0, det 40%. Bra, det riktig. Så ledig 40%. Og ledig på 2 30. Ta og gang sammen disse to her. Ledig 1 ganger ledig 2. Det blir altså 0,30 ganger 0,40. Regn ut det. Alle tar frem kalkisen og regner ut 0,40 ganger 0,30. Alle tar frem kalkisen og regner ut det. Kanon godt spørsmål altså. Det har jeg sagt før. 0, at det ledig på 1 og ledig på 2, det altså 0,40 og 0,30. Ser du, nå bruker vi komplementsetninger uten at vi vet det, eller kanskje vi både bevisst, og ubevisst. Hva blir det? 0,12, ja. Så la oss kladde litt på siden her. P av ledig 1 lik 0,4 P av ledig 2 lik 0,3 Og hvis vi ganger så to karene der så får vi at P av ledig 1 ganger P av ledig 2 det blir 0,12 Så da du ledig både der og der 12, men det stemmer jo ikke med dette For her ser du, hvis du ledig på 1 og 2, og så ganger vi dem, så får du ledig 12. Da jo faktisk, ikke det samme som ledig 1 og 2 da? Ja, hvis du har 1 minus 12 da, får du 0,88. Og det stemmer i hvert fall ikke. Det noe så galt her. Dele summen med? Skal dele på 4? Nei, vi skal ikke det. Skal ikke dele på 4. Det som saken her, at det her betyr at det en sammenheng her, mellom rute 1 og 2. Slik at vi kan ikke bare ta og gange sammen her I multiplikasjonssetningene, som du litt foran I tiden skal til å si, og gange sammen ting. Men de avhengige disse her. Den ene avhengige av den andre. Derfor så det ikke bare å gange den ene bindigheten og gange med den andre, for de koblet på en eller annen måte. Det kan hende at de fleste som tar buss 1, også går over på buss 2. I tillegg til at det kommer nye inn på buss 2. Slik at da blir det avhengige hendelser, derfor må det kjempeforsiktig. Så det å gange hendelser og få en ågtannsynlighet,
Det gjelder bare under visse sammenhenger med uavhengighet, på samme måte som den der addisjonssetningen spesielle gjelder bare under disjunkthet. Har dere gjort øvinger på, vi skal se på etterpå. Ja, vi kan nesten faktisk bare gå inn på Facebook og se, da, hvis dere kan se. Men vi kanskje gjør det her i stedet for. Hvor mange av dere har gjort oppgave 5? Opp med han. Ja, de aller fleste. Og der skal vi se på to disjunkte begivenheter. Og hvis vi tar og legger sammen 0,5 og 0,6, hva får vi da? 1,1, ja. Altså sannsynligheten for A eller B er da, hvis vi legger dem sammen, er altså 0,6 pluss 0,5, så blir 0,11. 1,1. Er det en lovlig verdi? Nei. Det betyr at de er ikke disjunkte, så der. Så det at hvis vi får ulovlige verdier, når vi gjør det her, så betyr det at da er de disjunkte. Men her ser vi at det er ting som ikke stemmer, og da er de ikke uavhengige her, og det skal vi komme tilbake til, det har vi ikke lært om enda. Det var en lang digresjon, men du ser at vi kan ikke gjøre sånne ting, vi skal tørre seg uten videre, men det var et veldig godt spørsmål. Så det som konklusjonen her, at vi må være forsiktige før vi gjør sånne ting på egen hånd, for det at det som vi visket ut her hadde ikke støtt i noen setning. Du refererte ikke til noen setning. Men hvis vi bruker setningene til enhver tid, da er vi på trygg grunn. Så hvis vi til enhver tid sier at ok, jeg skal bruke en setning, det er bare et spørsmål, gjelder den her alltid, eller gjelder den ikke alltid. Men hvis du begynner å finne på egne ting og gange sammen egne tall uten å ha støtte i en setning, da er det lett å komme feil ut. Og det, det tror jeg vi kan si det som i Gart her, hadde du hatt støtte i multiplikasjonssetninga, så har du skjønt at den har visse forutsetninger. Og derfor kan vi ikke bare gange sammen uten to ting, uten å trekke fra noe. Eller legge til noe. Og det skal vi komme tilbake til. Ok. Så, punkt 2. Kartlegg hva som er oppgitt, det har vi gjort her. Vi konverterer til norsk, og dette er oppgitt, og hva vi skal finne. Punkt 2. Skal finne. Hva er det vi skal finne her da? Hva er det de spør om? Oppgave A. Hva er sannsynligheten for Ole Hansen finner ledige plasser på minst en av bussrutene? På minst en. Ja, sannsynligheten for at minst en ledig, hva er det på matematisk språk? Det betyr at enten så er det ledig på 1, eller på 2. Da er det minst 1. Ledig på 1-eren, eller ledig på 2. Enig? Da har vi gjort steg 2 i metoden, skal finne. Og det vi skal finne er ledig på minst en av bussene. Det betyr enten så er det ledig på 1-eren eller 2-eren. Eller begge. Ja, så det er den vi skal finne. Punkt 3. Hvilken setning skal vi bruke?
Hvis vi starter med tvillingsetningene da. Er det ikke noe vi skal finne da? L1 eller L2? Da står det jo rett foran oss. Det er jo noe vi skal finne. Bare at det ikke er A og B nå, og det er L1 og L2. Det er så bra da. Men kjenner vi denne da? Er den oppgitt? Nei. Ukjent. Sorry, det var et godt forsøk. Men vi kjenner ikke den karen der. Og den greier vi ikke enkelt å finne heller, tror jeg. Vi greier det, men det er litt komplisert da. Så vi kan i hvert fall prøve et annet alternativ. Ok, hvilke andre setninger er det som sier noe om eller? Ja, den spesielle sier det, ja. Skal vi bruke den spesielle her? Hvis vi skal bruke den spesielle, hva må vi vite da? Om de er disjunkt da, ledig 1 og ledig 2, om de er disjunkt. Vet vi noe om det? Ja, er de disjunkt eller er de ikke? De er ikke disjunkt. Altså, vi vet ikke, for vi sier ikke noe om det i oppgaver. Og når vi ikke sier noe eksplisitt om det i oppgaver, så kan vi ikke anta det heller. Da er de sannsynligvis helt generelt, og da er de sannsynligvis disjunkte. Du vet at de har et felles, du vet at de ikke er disjunkte. Ja, det er riktig. Det er riktig det også. Vi vet at de ikke er disjunkte, for de har en del felles. Altså, de overlapper. For de overlapper jo her, 20%. Så har vi 20% overlapp. Så, her er de, så da, og hvilken setning må vi bruke da? Ja, for den generelle addisjonssetningen, den gjelder alltid. Og hvis vi bruker den, så er det aldri feil å bruke den, i en forstand at det er ikke noen forutsetninger for at den skal gjelde. Så hvis vi skriver opp den da, da starter vi med, det er P av L-er, er lik P av individuelle, minus P av våg. Var ikke det som var addisjonssetningen, den generelle? Hvorfor må vi trekke fra greia her da? Overlapp. Sant? Her var det overlapp. Der er det overlapp. Det stemmer. Ok, nå skriver jeg sånn halvmatematisk. For den generelle addisjonssetningen, den er i sammenhengen mellom og eller, eller og, om du vil. Ja. Og P av eller, det er jo ledig på 1 eller ledig 2, er lik P av ledig 1 pluss P av ledig 2 minus ledig 1 og ledig 2. Hva er det vi skal finne her? Er det noe vi skal finne? Eller noe? Hva vi skal finne? Det er eller vi skal finne. Skal finne. Og den karen der da, hva den er? Kjenner vi nå? Ja, hva er en da? 0, noen som sa 0,6. Det er 0,4, ja. Og den her da? 0,3, ja. Og den her da? ,4 pluss 0,3, hva det blir? Minus 0,2. 0,5.
Det är 50% sannsynlighet. Så kommer vi till tolkningsspørsmålet som inte står där. Men du vet att vi är nödda att veta vad vi ska kan vi regna på, så den kommer säkert i en del sammanhanger. Man ser hur enkelt metoden här är. Vi startar därifrån och bara läser oss framåt. Och det ena som dere trenger å vite, det är det att P står för sannsynlighet. Och så må dere vite att smiley face är eller och sad face är og. Så läs det här högt sammen. Sannsynligheten för ledig buss 1 eller ledig buss 2 är 50%. En gång till. För vi har dere förstått metoden och hur vi ska angripa det, rätt och slett läsa från vänster till höger, sånt som vi gör i alla sammanhang. Ingen som begynner nederst på ett ark och läser bakover sånn. Alle begynner å lese den veien. Og det er akkurat samme ligninga. Vi begynner å lese samme retning, og så bare oversetter vi P for probability. Og så ser vi hvordan vi har definert oss L1 og L2. Sannsynligheten for ledig buss 1 eller ledig buss 2 är 50%. När det gäller ja, gott spörsmål. När du brukar tvillingsättningar, måste du bruka bägge två eller kan du bruka bara en av dem? Nej, de lever sina oavhängiga liv. Så du kan bara bruka en ene. Men grunden till att jag kallar det tvillingsättningar är att de är så lika då. Och då vet du att det är paret här på en måte. Men den ene tvillingen kan leva sitt liv helt oavhängigt av den andra. Det är helt riktigt. Det är egentligen samma sättningar. Bara att vi har bytt om på en del ting. Och lägg väldigt bra observerat. Du ser det enaste skillnaden här är att alltså du har og på bägge sidor. Man har du notta begivenheten? Och här har du det inte. Och hvis du har notta där så har du inte notta där. Och när du inte har notta där så har du notta där. Ja, det kommer an på hva du skal finne. Altså, hvis de spør om denne, så er denne tvillingssetningen best å bruke. Hvis de spør om denne, så er denne tvillingssetningen best å bruke. Men det er en forskjell på seg her, som bryter litt den symmetrien. Altså, her er det not og uten not, og her er det og og og. Her er det ikke not, og her er det not. Er det ellers noe forskjell? Så ser vi att det är ingen skillnad på dessa här. Annan att det ena är bara notta och det andra inte det. Så det ena tvillingsättningen är bara en notta version av den andra. För du ser att på ena sidan så har vi eller och där har vi og. Kan du gärna skriva på alltså, för det tror jag står. Så hvis dere slår opp der, jo det står. Så ser du at venstre sida er og høyre sida eller. Så det her er også en sammenheng mellom og eller. Men notta kontra ikke notta versjon. Så vi ser, det er ikke bare addisjonssetningene som er sammenheng mellom og eller. Tvillingssetningene gjør en sammenheng mellom og eller når den ene er notta og den andre ikke er notta. Det var igjen et veldig godt spørsmål, men det ble så mye teori nå at jeg tror vi skal ta et konkret eksempel.
som gjør at vi skjønner at dette har noe med virkeligheten å gjøre. La oss gjøre oppgave B. Vi kan slå opp for dere, så dere slipper å finne ut, skal vi se. Hva er sannsynligheten for at Ole Hansen finner ledige plasser på rute 1, men ikke rute 2? Oppgave B. La oss ta metode 1 først da. Eller konvertere det fra norsk til matte. Hva betyr dette her på norsk? Altså at en finner ledige på rute 1, men ikke rute 2. Altså ledig i 1, men ikke 2. Det er P av L1 og L2 not. Ja. Det er rett. Denne skal vi finne. Og så var det litt for tidlig å viske ut da. Om vi skal finne den her. Hvilken setning skal vi bruke da? Som inneholder den der nå. La oss se på tvillingssetningene først. Bare for å se om den kan være aktuell. Altså det er den vi skal finne. Enig at det er denne vi skal finne. Sannsynlig for at den får det ledig i 1, men ikke i 2. Ok, da kan notting og noe greier. Kanskje vi skal bruke tvilling da? Der. Vi skal og... Ja, dette var kanskje ganske nærme. Skal vi bruke en A? Hva er feil med en A? Ja, det er notting på begge her. Men så her er notting bare på N. Ja, søren. Men det var et godt forslag. Det er man er close, men ikke close enough. Neste forslag, addisjonssetningene. Har addisjonssetningene noe notting? Har egentlig i utgangspunktet ikke det, men vi kan konvertere det til det faktisk, men det skal vi komme tilbake til senere. Men hva er det som har en stykk not i seg da, av dem vi har lært? Komplementsetningene, kanskje? Ja, totalt sannsynlig, ja. Og hvorfor kan vi ikke bruke komplementsetninger da? Komplementsetninger, den sier jo det her, at P av A pluss P av A not, det er lik 1, ja. Her er jo en stykk notting. Kan vi bruke den her da? Nei, ikke helt. For det at her er notting av hele begivenheten, mens her er det egentlig bare notting av ja, halve, kan du si. Altså bare den ene som har det. Så ok, det var et godt forsøk det, men not close enough. Hva er det vi står igjen med da? Hva er denne? En av oppgitt? 0,4, ja. Den her da?
Hva blir svaret? For det vi gjør da, tar toeren 0,2 på andre siden for å få den alene. Så nå tar jeg en sånn alene oppgave resten. Nå er vi ferdig. Ser dere det? Dette er liksom steg tre. Finner etter setninga. Den er kjent. Den er kjent, den er ukjent. Noe sånn løse alene oppgave resten. Og det er matematikk. Nå bare flytter vi den ene over, og så er vi ferdig. Enig? Skal vi skrive opp svaret? Det må vi gjøre da. P av L1 og L2. Det blir da det samme som 0,4 minus 0,2. Og det blir 0,2. Sånn, ja. Bra. Takk. Så nå var det bare å løse alene. Sannsynligheten for at det er ledig i 1 og ikke ledig i 2 er 20%. Det vi kan gjøre, når vi skal tolke dette her, skal vi late som om vi skyter inn for at under her, og så er vi nesten i mål. Hvis vi skal tolke sånne P-greier, så er kanskje det det beste som er, for det er så rett frem, nesten som å lese vanlig norsk. Sannsynligheten for at ledig i 1 og ikke ledig i 2, 20%. I neste time så blir jeg her og hjelper dere med øvingen.